I 100 år har Merdø vært arnalittenes sommerparadis. Men Merdø har også vært en av de viktigste uthavnene i seilskutetiden. Nå er det skrevet en bok om denne fascinerende historien. Boka forteller historien om den harde hverdagen da folk livnærte seg av havet og små jordflekker, til dagens bekymringsløse sommerdager på strender, svaberg og i lune hager bak hvitmalstakket. Boka, Merdø, den gamle uthavna, selges hos din lokale bokhandler.